Voi, voi, jeg vil fortelle at jeg venter på deg. Ja, kjempebra. I en liten dal glad som få, hørte jeg en sang som lød som så. Voi, voi, opp i fjellet hører du den liten gammel. Hadde du trodd at du måtte synge Voi, voi resten av ditt liv? Nei, det tenker man nok ikke på. Nei, for de har på en måte blitt nesten som blåst livet gjennom Det har jo ikke gått et år uten at man har fått en journalist på hva syns du liksom. Nei. Så noen ganger så måtte jeg late som jeg ikke var hjemme hvis jeg syntes det var alt for dårlig da. Har du noen tips altså sånn i forhold til nervositet i forkant? Hva skal jeg gjøre på scenen? Hva skal jeg ikke gjøre på scenen? Du må føle, og så må du for all del synes at du er best. Det sa han.